splitter nye Myrkdalen hotell ligger perfekt plassert ved foten av skisenteret. Bor du her, er det bare et stavtak fra skiheisen, flotte langrennsløyper og et fantastisk tur-eldorado både vinter og sommer. Hotellet har 112 rom med til sammen 350 senger, 3 restauranter, konferansesenter, 2 leikerom, lobbybar og selvsagt pudder afterski. Hotellet er perfekt for ferie og et spanende alternativ for kurs og konferanse. Aktivitetene ligger rett utenfor døra. Og maten, ja, den smaker som landskapet. Vilt og rent. Men vi er forberedt på friske overraskinger. Myrkdalen Hotell, midt i opplevelsen.